Derfor er det også kommet flere Dagsrevy-reportere enn egentlig planlagt. Jeg setter over til Jon Gelius. Er ikke meg nå? Reportasje med Gelius. Ja, men hvor er han? Nok en dag i Vallefjemme i ski-VM med medaljer. Og gratulantene står i kø med både med hilsner og ikke minst med sånn faks. Vi kan selvfølgelig ikke ta med oss alle i dag, det rekker vi ikke. Derfor har vi klippet en del av disse hilsene sammen på en liten reportasje. Kjære venner, deltakere og tyskere. På vegne av regjeringen vil jeg bare ønske dere lykke til videre med relasjonsbyggingen der nede i Ramsau. Hei, Daniela. Jeg vil først og fremst som politiker og menneske hilse til Manolo, en greker som jeg traff denne under prøve VM i fjor, som igjen fikk meg til å føle meg som en kvinne. Den var til deg, Manolo. Jeg personlig vil jo helst ha sett noen trylling. Ja. Da går det godt folk. I dag skal jeg lage en slik en venterart og tok. Og så til å rive i fartfløyta til en slik en sparsau som ulvangen fant opp i lia her. Det vil si, det var en bjørn som helt nå er så sleit selve fartfløyta til. Men selve avslutningen gikk nok så raskt og smertefritt. Det tok bare en slik en 2-3 minutter. Og når det gjelder bildet av selve avslutningen, så kan du finne det på tekst-TV på side 762. Vi setter tilbake til studio. Ja, det er strålende. Takker Kristian Valen.